velkommen tilbake til konservativ terapi med meg, Rebecca Mistreggen, og vår psykiater, Hanna Spir. Hei, Hanna. Hallo. Du, vi hadde en sånn undersøkelse på X her for en liten stund tilbake, hvor vi spurte om folk hadde lyst til at vi skulle prate om hva som egentlig er galt med feminister, og responsen var sånn cirka 90% pluss ja. Så dette er noe folk virkelig lurer på. Hva er egentlig galt med feminister? Ja, jeg tror vi snakker om de blåhårede skrikerne, ikke sant? De som vi har sett på sosiale medier, og de unge med fjestatoveringer overalt, og som snakker mye hat. Jeg har hatt veldig mange av dem i terapien. Unge kvinner som har en eller annen konstellasjon av personlighetsforstyrrelsene innenfor cluster B. I Norge så kaller man det enten antisosial, narsissistisk eller borderline eller histrionisk. Og det er så antisosial personlighetsforstyrrelse i kvinner, for man manifesterer seg ofte som borderline, emosjonal, impulsiv. Og det er kjennetegnet av at man har problemer med å regulere emosjoner. Og det de jentene er ofte oppdratt av alkoholiserte foreldre eller opplevd seksuell misbruk, andre ting som et fellestrekk er at de ikke har hatt mor eller far som er tilstedeværende nok, enten fysisk eller emosjonelt. Og det er fordi at den perioden 0-4 år er veldig, veldig, veldig viktig for å modellere, for å forme hvordan man regulerer emosjoner. Det er veldig vanskelig å få til, og så det ser du mer og mer nå, hvordan du har barn som er alt for gamle til å gjøre det, sånne tantrums midt i butikken, og så det ser merkelig ut for oss når vi ser en 6-åring står og skrike etter sjokolade i kassa. Det er sånn du kan forvente av en 2-åring, og det er ikke sånn at det er, liksom, det er irriterende, men ikke mer enn det. Men når 6-7-åringer gjør det, og det ser du mer av nå, det er galt, det er noe patologi bak, og det er veldig vanskelig å få det på rett kjøl igjen. Og det er veldig ofte fordi at mor og far, eller far, gjerne begge, ikke har vært nok til stede, eller at far har vært for svak, har hatt for svak tilstedeværelse i hjemmet. Og disse personlighetsforstyrrelsene, de er så tømmende, de er så, altså jeg hadde så mange av dem, så jeg gikk til sjefen min og sa, som lederen for klinikken da, han sa jeg bare, jeg orker ikke mer, jeg har så mange av dem, altså, jeg hadde sånn 7 konsultasjoner med jenter i den diagnostiske kategorien om dagen, og han sa det går ikke an, det er ingen som kan det, så du må ha maks 2. Og han sa det også at i de 40 årene han har vært i klinikk, så har han sett at det er en av de tingene som øker og øker. Det er unge damer med den type personlighetsforstyrrelse, borderline, emosjonal instabilitet, histrionisk. Og det er de som da er veldig, veldig høye i nevrotisisme. De er veldig, veldig sensitive for negative triggere. Kvinner er uansett ganske høye i det, og det er en ekstrem form for det. Men altså, disse damene... dette her utformer seg jo på litt sånn ulikt vis. Du har de som på den ene siden da ikke, altså de går ut og skriker på vegne av kvinners rettigheter, det er det de sier, ikke sant? Mm-hmm. Ja. Så hvis du stiller dem spørsmål, for eksempel da islam, nei, det støtter de,
men det er jo det mest kvinnefientlige religionen på jordens overflate, ikke sant? Her snakker vi da om å rulle kvinner inn i tøystykker, de skal ikke få snakke, lukte noe, lage lyd når det går, du kan ikke bruke stemmen fordi du, det for sensuelt. Og disse kvinnene beskytter da islam, det har vi sett fra tidligere. Og så har du jo da disse som altså er så feministisk, for dette er jo ikke bare kvinner, du har jo de som er så, så noen av disse blåhårede skrikedamene, de har jo faktisk penis, eller har i hvert fall hatt det en gang i livet. og altså, dette utarter seg jo på flere ulike felt, men det som de har til felles er jo at de egentlig, i min oppfatning da, Hanna, er kvinnefientlige. Ja, men det handler ikke om kvinners rettigheter, og det det folk misforstår. Dette handler, det fjernt for kvinners rettigheter. Dette handler om den gruppens rettigheter. Det handler om, rettigheter er feil, privilegier. De ønsker å fremme seg selv, fordi at de er veldig umodne, og det går inn i dette her, denne cluster B. De er veldig, veldig umodne, og de leter etter noen å skylle på, slik at de har en, de har en grunn til, å, til hvorfor de ikke med sine, begrensede effort ikke kommer seg dit de vil komme seg. Så de løser det ved å, ved å være bittre og hate en sånn fiktiv gruppe hvite menn, som de da kaller patriarkiet. Og så det mye lettere å hate dem og bruke det som unnskyldning til hvorfor de ikke oppnår det de burde oppnå, at de er veldig ulykkelige i livet sitt. De har angst, depresjon, hva vet jeg? Jeg vet, de har angst, depresjon. Så jeg har sittet med dem. Og de, de kommer seg ikke videre, de er veldig umodne. Det at det handler om kvinners rettigheter, det er en sånn en disguise. De bare legger det oppå for å rettferdiggjøre måten de oppfører seg på. Ja, det er rett og slett giftig femininitet du snakker om her, eller egentlig ikke. Eller jo, det er jo viktig femininitet i all den tid dette er... Absolutt, absolutt, for det er sånn kvinner viser aggressivitet. Kvinner er nøyaktig like aggressive som menn, bare de gjør det på en annen måte. Men jeg tror både du og jeg har vært offer for det. Jeg hadde på ungdomsskolen, og jeg hadde 3 måneder hvor ingen jenter i klassen snakket til meg, for de hadde gått sammen som gruppe og bestemt seg for at ingen snakker med Hanna. Til hun lederen, de to lederne for de mest populære jentene sa at det var greit igjen. Så jeg var mutters alene og isolert i 3 måneder. Det var formende, det var veldig formende for meg. Men det er jo hvordan jenter mobber, og det er det egentlig noe forskjell på det og kanselleringskultur. Jeg tror ikke det, jeg tror det er om i sosiale medier er det blitt sånn perfekt det er sånn bare perfekt måte for jenter å gjøre sånn mobbing. Veldig, veldig effektivt. Så oppsummert så har vi da altså barn som vokser opp uten at foreldrene er nok til stede. Vi vet jo i Norge putter vi jo barn i barnehagen allerede ved 1-årsalderen. Og du blir jo skammet ut hvis du velger å være hjemme med barna dine til de 5, ikke sant? Men du har ikke råd til det. Nei, det har du heller ikke. Det er jo så dyrt at... Nei, vi vurderte jo å komme til Norge igjen under pandemien og flytte, men vi bare regnet på det. Og det var... Det hadde ikke gått uten at jeg gikk fulltid tilbake på jobb. Det bare hadde ikke gått. Nei, ikke sant? Det er jo samfunnet. Da kan man begynne å snakke om patriarkiet her, altså i den grad det er noe systemisk som trengs å ryddes opp i, ikke sant? Og det er jo politikerne våre. Men det er da altså giftig femininitet, det er kvinnens, den feminine måten å være aggressiv på, som vi jo ser forplante seg gjennom samfunnet vårt, for vi blir jo formet av denne ideologien. Altså, samfunnet vårt formes av denne ideologien, og kanselleringskulturen er et veldig godt eksempel på det, Hanna. Så, helt sånn oppsummert, hva er det egentlig som er feil med feminister da?
de er umotne. De leter etter hvordan de skal rettferdiggjøre at de ikke er lykkelige i livene sine. De klarer ikke regulere følelsene sine slik det forventet av en voksen. Det sånn jeg ser på det. Det hva som galt med feministene. De bare kommer seg ikke videre. De blokkert av bitterhet. Blokkert av bitterhet, giftig femininitet. Kjære, kjære menn der ute, styr unna. Det alt jeg styr unna. Ikke bidra til det der. Hanne, tusen takk for i dag. Vi tilbake neste uke, og hvis du ikke har gjort det enda, gå og besøk Hanna sin hjemmeside. Hun går i dybden på mange av disse temaene der. Det en engelsk podcast som du kan følge. Ikke gå glipp av å gå litt i dybden på giftig femininitet og hva feministen egentlig holder på med, og hva som årsaken til at samfunnet vårt sånn som det Tusen takk, Hanna. Velkommen over. Takk, Rebecca. Vi ses neste gang. Det gjør vi.